Den hørselstest. Du vil da få høre enkelte lyder. Nå vil du få en melodi. Den går over øret sånn. Du skal hilse med den handen på det øret. Forstått? Så skal du også synge med. Synge med. Det er en kjent sang. Synge med, Trana. Synge høyt. Nå kom igjen da, Trana. Synge høyt. Flott, Trana. Opp med. Nå skal du prøve å gjenkjenne en melding. Si den til meg. Høyt og tydelig. Hjelp! Jeg er på TV! Skjult kamera! Gjenta den. Hjelp, jeg er på TV. Skjult kamera. Se inn der. Du har vært med på Skjult kamera på TV Norge. Se! Hva det gjør dere, da? Nei, det er noe kodeløs. Er det? Ja, skorv. Som når larvene gjett seg ut etter at lusa har lagt egg, så blir det sånn. Hvor har du fått dere, da? Ja, nå har jeg pådro meg på et gledeshus i Sagveien 17. Jævlig smittsomt. Oslo? All har jeg. Ja. I Oslo? Ja, jeg tror det var det. Jeg kommer ikke over. Jeg har ikke framkalt bildene ennå. Å, fy faen. Dere må klø. Å, klø så jækla. Det gjør jo til alle. De der. De hevler oss alle. Bare koselig. Ja. Ja. Neida. Ja? Jeg har fått sånn akutt kløe oppi hodebunnen. Jeg ser det. Noe sånn utslett, er det? Ja, siden jeg var på FN-tjeneste. Hva, ja? Og så besett, altså. Og så når jeg klør, jo mer jeg klør, så jo verre blir det, altså. Ja, det var jo klart det. Ja. Og så er det smittsomt, sier legen nå. Legen sa det var smittsomt, så jeg skulle egentlig karantene. Jeg fikk ikke lov til å være ut. Kan jeg sitte i alt med deg nå? Burde ikke gjøre det, egentlig. Det skulle du jo ha sagt akkurat nå, da. Jeg klør noe besett, da. Spør du hvor jeg har vært, da. Men de skorpene du har oppe i høya? Det er noen klaker som dette, en mark. Og jeg har vært på Namsos. Og så var jeg på Verdalen på fest i helga. Jaha. Og så... Jeg var på FN-tjeneste i Somalia, vet du. Ja, det hørte om. Så ble jeg smittet av noe sånn... Det ligner på hodelusgreia, sånn at det skarver av oppi håret. Det er det du har i håret? Ja, jeg vet ikke. Så hvis jeg klør, sånn, så er det store klakene som kommer ut av... Ja, det skjer, ja. Ja. Skikkelig klakene. Hvordan blir jeg smittet når jeg sitter så nært deg? Jeg vet ikke. Hvordan er det med det? Hvordan fikk du høre, da? Jeg ble smittet når jeg var på FN-tjeneste. Håret er jo helt flekket av. Akkurat. Kan jo ikke vink dit, da. Borti der sjekken der. Ja, akkurat. Jeg har sånn kløe bak i... Eller jeg har fått sånn... Jeg tror kanskje det er hodelus, da. Men det sier ikke sikkert at det er sånn epidemi som gikk inn på fosen, inn på fastlandet. Så det? Ja. Og der... Blir det fulltmelt for det, da? Nei, men det klør jo. Se her, så er håret fyrer av helt. Ja, helt. Det er sånn. Du, unnskyld, jeg må klokka din nå.
Jeg må klokka dine. 10 over. Halv 1. Ja, ok. Skal du reise du også? Ja, ja. Hvor du skal hen? Oslo, ja. Hvor skal du nå du skal til legen, da? Nei, jeg skal på dagkonferansen først. Lus, herregud. Ja. Gjør det. Nekrosen? Hva? Den her sprøyta her skal jo subkutant, altså under huden på han. Skal hele spissen din? Skal det rett igjennom? Skal det intravenøst eller hvordan? For, ja, det er vaksinen det nå. Ja. Når kom du inn? Nå? Ja, så i lengen. 12. 12. Kom du inn? Så du har vært inn i 10 dager? Så, ja, det er noe eneste at det var litt tynn. Kanskje skal jeg bruke magen i stedet? Det bør ikke komme så mye på huden av det her stoffet her, egentlig. Men, det er den blåen som skal... Nei, den kan vi ikke ha, vi må ta her. Skal vi se. Du må slappe helt av, helt. Slapp helt av. Ja, men du, renn din blå. Det går bra, det. Det er kanja her oppe. Utenant, den blå. Nei, den bryr vi oss ikke om. Om det blir for stor, den der spissen er for stor i forhold til, ikke da? Nei, det går bra, det. Ja, men det er dere som er leger, ikke jeg? Ja, riktig godt svart. Det er en god soldat. Ja. Da kan vi ta den største, da. Ja, nå har vi jo ikke spist det, den da. Nei, men vi trenger ikke spist på den. Da må du finne blodåret, da. Ja. Legg hånda di sånn oppå. Og dere er jo sånn som trekker gjennom huden. Så det merker du ikke noe stikk her. Det var lite å finne tak i. Du er jo helt anspent her. Slapp, du må slappe av. Slapp av. Det finnes jo ikke blod som han, vet du. Nei, men du kan bare sprøyte på. På der? Ja. Ja, det er jo etsen der ennå, men... Men, cirka... Er du væter? Mhm. Nei, du plages ikke med vattnet? Ja. Nei. Ta så stryket over selv, du. Ja. Skal vi se, du kan jo prøve å sette den her selv, du nå da. Finn en plass du kan prøve å lure inn denne sprøyta her. Vent da, vi skal ta den blå først her nå. Ja. Det er ikke så mye væske som skal til der. Faktisk så er det, og denne her er jo lagt da. Du, denne her er jo lagt. Jeg har jo lagt den, ja vel. Nei, du må ta den blå. Hvor lenge har du vært her? Er det? Jeg kom i går. Men det var ikke noe mye blåre å finne her, altså. Sløs og slapp av. Der har du kommet i blått, ja. Ja. Og da skal det stå på 2 her. Ja. Tar vi... Et par av bellum. Akvar i bellum. Skal vi se. Nei, du får bare ta den. Ja, ja.